Jeg sitter igjen med en fornyet respekt for demokrati. Liksom. Jeg ser hvor viktig det er, og jeg er blitt mer opptatt av det også. For eksempel hvis jeg ser en sak på nyhetene, så kan jeg liksom lettere koble det til demokrati, og liksom, kanskje jeg kan skjønne litt mer hvilke konsekvenser det som skjer kommer til å få for demokrati. Da. Det er viktig å bekjempe utenforskap, fordi man blir ensomme da, hvis du er utenfor. 22. juli er jo egentlig et ekstremt eksempel på utenforskap, og hva som skjer med det. Jeg tror det er veldig viktig at alle har noen som de kan være med og snakke med. Og vi må passe på at noe sånt ikke skjer igjen, så derfor er det viktig å bekjempe utenforskap.